tenne på at denne dagen her skulle komme. Ja, fordi jeg trenger virkelig ferie. Hodet min trenger ferie, kroppen min trenger ferie, alt. Ja, jeg trenger virkelig ferie. Håret mitt er veldig vondt. Jeg håper ikke dere synes at denne videoen her er sånn veldig herming av alle andres sånn type video. Fordi jeg har sett liksom på veldig mange sånn type videoer hvor de snakker om hvor fælt det er å være jente da. Alle ulempene og sånne ting. Og så tenkte jeg da bare tilføye litt av hva jeg mener. Og så kommer det sånne fordeler da, for det er ikke bare ulemper med å være jente heller. Men helt ærlig så kan jeg innrømme at jeg faktisk tenker veldig mange ganger at det må være mye lettere å være gutt. Gutter mener nok ikke det, men jeg tror de fleste jenter tenker det veldig ofte, at skulle ønske jeg var gutt. Men jeg kan jo egentlig bare starte med en gang med det som jeg synes er både en fordel og en ulempe, og det er sminke. Fordi om vi ser ut som en crackhead på morgenen, så kan vi bare ta på oss sminke, og vi føler oss mye bedre med en gang. Og det kan ikke gutter. Om de er støkke, så er de fucked up, liksom. De har ikke den sminka som kan redde dem, med mindre de er kalaksel, da. En ulempe med sminke er at det koster veldig mye penger. Når man bruker mye sminke, så sier det seg selv at det går tomt, og du må kjøpe nytt. Og når du kjøper dyre produkter, så blir dette veldig for dyrt, og når du ikke har en jobb som meg, så er det veldig vanskelig å betale all den sminka. I tillegg til at sminke tar veldig mye tid, sånn på morgenen og sånn. Jeg har lyst til å sminke meg for å føle meg bedre, men jeg har ikke så veldig god tid. Med midten eller nå i ferien, så har jeg jo all mulig tid da. Men ja, sminke, det er både en fordel og en ulempe. Jeg synes det egentlig mest er en fordel. Og så har vi mensen da. Det har jo ikke dere gutter. Ja, trenger jeg å si noe mer egentlig. Det er jo, mensen er jo liksom, mensen ja. Det er ikke mensen da. Og mensen er jo også veldig dyrt. Ikke selve mensen, men tamponger, bind, hele pakka. Mange har sikkert lest hvor mye vi bruker av penger i året på å kjøpe bind og tamponger, og det er veldig mye. Så dere gutter, dere kan være glad for at dere slipper det der styret der. Og så, vi jenter, også så veldig gutter også, vi må jo skjeve. Men gutter skjever, kanskje de skjever skjegget, liksom. Og det er det. Og kanskje... Men vi jenter, vi må jo skjeve overalt. Det er jo under armene, det er liksom hvis du ser jenter med hår under armene, sånn, hva faen? Jenter skal liksom være skjeva. Samme leggene. De må være pene. Og vi skal liksom ha... Vi kan ikke ha bort, liksom. Hvis noen gror bort, så... Ikke at det er så veldig stort problem for meg. Ja, og vi skjever jo dette her også. Og ja, det tar mye tid. Det er liksom hvis du tenker at du skal ta en kjapp dusj, da. Og så ser du at, oi, jeg burde kanskje skjeve nå. Da blir ikke det en kjapp dusj, vet du. Shaving er bare stress og styr, liksom der og der, det er da vi har hår. Men ellers på rumpen trenger vi ikke hår, synes jeg. Og jenter har også veldig lett til å få rykte på seg. Bare de gjør et eller annet dumt på en fest, eller jeg vet ikke hva jeg skal si egentlig, men... Vi får utrolig lett rykte på oss. Gutter, de gjør ikke det. Jeg har hørt noen gutter med, å faen, de rykte på meg nå. Egentlig så er dere bare stolte av det jævla ryktet dere får på dere. Mens vi jenter, vi får sånne stygge rykte på oss. Sånn, å, hun purte 140 stykker i høsten, ass. Og så er ikke det sant til hele tatt. Det er bare noe en turing sa, for hun var sur på andre. Og så, ikke sant? Ja, vi får liksom helt insane mange rykter. Av ingenting. Bare fordi jenter er sjalu på jenter. Det er jo jentene som skaper de stygge ryktene.
om hverandre. Med disse ryktene så følger jo da drama, da, ikke sant? Vi jenter er veldig dramatiske. Vi skal ikke være som gutter og bare «Åh, jeg liker ikke han, jeg bare slår han ned, og så slår han meg, og så er vi skrus», liksom. Så vi er ikke der. Vi skal drøye den så sykt lenge i sånn kaos-drama. Og ja, jenter er ganske drama. Og det tror jeg gutter også merker veldig godt. Hvertfall hvis man går i klasse med både gutter og jenter, tror jeg guttene merker veldig godt at jenter er drama. Og hvis det er liksom en sånn gjenger da, med gutter og jenter, at det blir fort drama mellom jentene. Og sånn er det bare. Jeg vet ikke hvorfor, men jenter er rett og slett drama. Vi bare elsker det, tror jeg. Samtidig som vi hater det. Da har vi dette kroppspresset borte. Ja, gutter, dere har kroppspress dere også. Jeg skal ikke si det, men dere har mer enn det at jeg skal ha store muskler. Det er liksom på Instagram så er det bare bilder av perfekte kropper på jenter. Det er sjelden bilder av guttekropper. Det er bare jentekropper. Det er sånn, de skal være skikkelig brune, perfekt hud, perfekte vipper, perfekt hår, perfekt mage, perfekt rumpe, perfekt bein, armer, nese, ører, hele pakka. Alt skal liksom være perfekt. Og Instagram og andre sosiale medier liksom prøver bare å presse alt sånn på «du skal se sånn ut». Vi har fine kropper uansett hvordan vi ser ut, og vi må slutte å se på andres kropper og tenke at jeg vil se sånn ut. Ikke sammenligne med noen andre. Tenk på deg selv, liksom. Ikke bry deg med alle andre syns hele tiden. Det er det jeg føler at vi jenter gjør, da. Vi bryr oss alt for mye om hva alle andre tenker. Noe jeg da har lagt merke til, er at jeg føler at foreldre er mye mer overbeskyttende og sånn der «ikke gjør det da, jenta mi», med jenter enn det jeg er med gutter. Fordi foreldre tenker sånn «å, jenta mi, datteren min, hun skal ut på byen, hun kommer til å bli voldtatt». Mens gutten er sånn der «ha, kos deg, ha, gutten min! Ikke drikk for mye, kom hjem med en gang». Jeg føler det er sånn. Jeg føler det for at foreldre er så utrolig redde for jentene. Selvfølgelig er det bra, men hallo, det trenger ikke å være så sykt forskjell på jenter og gutter når det kommer til hvor strenge foreldre det skal være, liksom. Nå har ikke jeg en bror, da, så jeg vet ikke hvordan dette er hjemme hos folk. Men jeg bare vet, sånn som jeg har lagt merke til, at gutter har som regel litt snillere regler enn det vi jentene har. Fordi vi foreldre er så redde for at det skal skje noe med oss jentene, fordi dere gutter er idioter. Der har vi den. Det er faktisk guttene som burde ha strengere regler, for det er guttene som gjør ting med jentene, som gjør at jentene får strengere regler. Hvis dere skjønte det. Inni hodet mitt så var det veldig logisk, men jeg vet ikke om det er om noen som tar meg. Jenter, vi kan gjøre veldig mye mer med håret vårt enn det gutter kan. Gutter har liksom en sveis. Tar gelé i håret på morgenen igjen. Ikke sant? Mens vi jentene, hvertfall hvis du har langt hår, så kan du krølle det, du kan krølle det i forskjellige typer størrelser, du kan starte krøllene her, du kan starte de her, her, du kan få alle mulige forskjellige frisyrer, du kan rette det, du kan kreppe det, du kan sette opp hest av det, flette det, du kan gjøre sykt mye med håret ditt, i motsetning til gutter, som bare ser helt lik ut hver eneste dag. Jo, og så en fordel til, det er faktisk at klær for jenter er mye billigere enn gutter sine klær. Fordi jeg var på shopping med en kompis en gang, og en hettegenser på han kostet nesten 1000 kroner, mens jeg kan få en hettegenser til 200 kroner. Da er det selvfølgelig kanskje det var en veldig dyr butikk, men liksom, jeg føler at jenteklær er mye mer billigere enn gutteklær. Så jenter, der er vi faktisk litt heldige. Ja. Men vet du hva? Konklusjonen min med alt det her var egentlig at jeg tror det er best å være jente, altså. Kanskje. Jo. Hvis jeg hadde droppet mensen, jeg har fått mindre hår på kroppen, som gjør at man slapp å skjeve kroppshår. Og at sminke ikke kostet så mye penger, og at vi ikke var så dramatiske og skapte rykter og sånn, så det hadde jo livet vært perfekt.
følge meg på Instagram og er venn med meg på Snapchat, så har du sikkert fått med deg at jeg har bedt om å følge Major League på Instagram. Og jeg har også fått veldig mange spørsmål om det er russebussen som jeg er med på. Så hvis du tar og følger brukeren, så finner du fort ut om jeg er med eller ikke. Jeg håper dere likte denne videoen her, og så håper jeg at alle sammen får en fin ferie videre. Eller videre, den er akkurat bytt. Men alle sammen får en fin sommerferie. Og hvis dere lurer på hva jeg skal holde, så drar jeg om 2 uker til Hellas med 2 venninner mine. Og så kommer jeg hjem igjen, og da skal jeg bare være hjemme, tipper jeg. Sikkert noen små turer med venninner eller noe. Og så drar jeg til Kroatia med mamma på slutten. Så det blir gøy. Hvis du har lyst til å dele med meg hva du skal i sommerferien, så er det bare å sende meg en Snapchat. Og jeg svarer på alle Snapchat, tror jeg. I hvert fall de fleste. Jeg synes det er veldig koselig å snakke med dere. Og hvis det er noe dere lurer på, sånn angående liksom gutter, problemer, dere liksom skal være litt sånn psykolog da, så er det bare å spørre meg om ting. Jeg er veldig glad i å svare på spørsmål, og jeg er veldig glad i å hjelpe til med problemer og sånn hos andre. Så det er bare å spørre hvis det er et eller annet. Så skal jeg hjelpe så godt jeg kan i hvert fall. Og nå sovner beina mine, og jeg er veldig sulten. Så, ja. Vi snakkes i neste video. Jeg tror det blir enten en video hvor jeg krøller håret mitt, eller gjør noe med håret, eller en sminkevideo. Eller så blir det en storytime hvor jeg forteller om en hendelse som har skjedd med meg, som har gjort at jeg ikke har det så veldig bra hele tiden. Og det er noe jeg vil at alle jenter skal tenke på. Og være obs på, og ja, jeg vil at jeg skjønner at jeg skal begynne å grine. Ja, vi tar det neste gang. Og så håper jeg liksom for en fin dag videre. Shalom, guys!